Han Johan sa mamma. Ungene skal se i pappa først. Mamma. Pappa? Min historie begynte med krigen. Mamma og pappa var brusprengere. Vi sprengte feil brue til feil tid, sa folk. Bæsjebrua mi? Den skulle jo vi ta! Helvetes grande faen! Ingen har likt oss. Idioter, hele gjengen. Vi tar soloer. Er det her dere er? Skal du sprenge dattera mi òg? Jeg elsker all min dag. Solvar! Nå kikker han Johan på deg! Folk er skeptiske til dem som er annerledes. Du er annerledes. Helvetes spannhaug! Men på en bra måte. Skal vi sprenge han? Det skjer jo ingenting. Nei! Solvar! Du tror du kan sprenge dattera mi, og så komme hit 15 år etterpå med blomster? Det er ingen som liker deg. Forresten er ikke du min type heller. Det har du aldri vært. Jeg er den siste grande. Hvor ser det ut da? Jeg vet ikke. Jeg prøvde alt jeg kunne for å få det. Du ga opp. Ja, det har blitt gjort en feil her. Du skulle hatt Pei Shinabatra. Solvar! Jeg vet hva du! Det er litt rar alt sammen. Du er rarere enn mamma. Du er en fin mann, Johan. Ja, for faen! Bra!